Her skal jeg prøve å gå gjennom scratch-spillet som heter Labyrint, som tilhører nybegynnernivået når du skal prøve å lære deg scratch. Og det er jo basert på lærkidsa koding. Det arket ble delt ut, de arkene ble delt ut i klassen, så folk kunne prøve å begynne å programmere med scratch. Så du kan enten bruke arket når du sitter og programmerer her, eller du kan gå til den siden på Kidsa Koder som du ser her, og så lese deg gjennom instruksjonene der. Lær Kidsa Koding er en nettside som er laget av foreldre foresatte. Et initiativ for å hjelpe foreldre og lærere og elever å holde på med det her med programmering. Og Scratch er en av de tingene som du finner mest informasjon om der. Programmeringsinstruksjonene for Labyrint er skrevet av Geir Arne Gjelle. Man kan laste ned PDF-en, sånn som vi lærere har gjort, og skrive det ut sånn at du som elev kan sitte og lese i instruksjonene mens du programmerer på datamaskinen. Men den andre måten er å gå til denne siden, sånn at du bare kan sitte og rulle nedover og lese instruksjonene underveis, og så bare bytte til scratch og gjør de tingene, og så sjekke igjen, sånn. Det gjør det ganske mye enklere å få til å programmere etter de instruksjonene som er på lærkidsa-koding. Så jeg har laget en god del videosnutter her, så der jeg går igjennom den der lille opplæringskurset. Jeg følger det ikke helt slavisk, men det er ganske nøyaktig gjennomført sånn som det står skrevet i opplæringen her. Så hvis du vil følge med på de videoene som kommer etter det her, så kan det kanskje gjøre det enklere for deg å få hele skriptet til, hvis du sto fast når du begynte med kodingen her.